Sosialminister Dagfinn Høybråten, tør du øke polprisene og forby taxfree-kvotene for å stanse alkoholmisbruket? Og hva sier Siv Jensen, som alltid har slåss for billigere sprit, bør bli enda billigere på polet? Og hva med Fedon Lindberg, som har endret matvanene våre? Kan han endre drikkevanene våre også? Stopp i et land hvor, jeg håper å si, om det ikke er fri flyt, så er det i hvert fall rimelig billig. Ja, det er både rimelig, og det er også egentlig et ikke-tema, kan man si også, for man har en annen kultur, og det er noe som man ikke snakker så veldig mye her, det er egentlig hvorfor har man den kulturen man har her. Men hvordan reagerer du på den norske alkoholdebatten? Jeg synes den er ganske underlig, det må jeg si. Sett fra mitt ståsted så er det jo den. Det jeg synes er litt merkelig, det er at man fokuserer så utrolig mye bare på enkelte som pris for eksempel og tilgjengelighet som alene. Og det er jo ikke det som styrer alt, og i hvert fall det er ikke det som vil forebygge alkoholisme. Altså den vil alltid finnes, den finnes også i Hellas for den saks skyld, og den er ikke større enn det er i Norge, kan jeg tenke meg. Det vil alltid være de som, uansett hvor dyrt det er eller hvor billig, de vil komme til å misbruke det, og det må vi akseptere. Vi må gi hjelp til dem. Men det som vi må se, skal vi si det, at på en måte at den norske drikkekulturen er uhelbredelig, eller kan man gjøre noe med den? Og i så måte, hva gjør man? Hva slags kampanjer har man for å, for å på en måte få folk til å ha et annet drikkemønster, for å ikke ty til fylle for å ha det gøy, for man kan ha det gøy uten å drikke alkohol i det. Men var det overraskende for deg da du kom hit og oppdaget den norske fylla? Ja, det var det. Jeg husker også at jeg satt og ventet for eksempel på en buss en lørdag, og så plutselig kom det fulle mennesker, og du ser ikke fulle mennesker i Hellas. Det er i hvert fall det er sosialt uakseptabelt å være full og synlig ute. Det er bare nordmenn på ferie, da. Ja, jeg må si, vet du hva, jeg tror faktisk at jeg ser også veldig få nordmenn på ferie, i hvert fall i Hellas, som er full, faktisk. Jeg tror at jeg ser mer her enn det jeg gjør når jeg er på ferie, så jeg er ikke sikker på at det er... Jeg tror ikke det er pris som er egentlig bare det eneste som man skal fokusere. Det er det som blir litt feil, føler jeg. Men du sa tilgjengelighet. Dere har ikke, i Hellas har dere ikke vinmonopol, har dere det? Nei, altså det er jo, jeg håper å si, vin er jo tilgjengelig overalt, og det er jo, det kan være en naturlig del hvis man først drikker, eller så er det naturlig. Det kan være liksom på bordet, og man drikker et glass, og så setter man kort på, og så drikker man noe dagen etter. Og det er i hvert fall ikke noe, det er ikke sånn at det må være til sted for å ha en fest. Altså, jeg husker hvertfall mens jeg vokste opp, så det var ikke slik at vi måtte tømme den ene flasken den andre for å ha det gøy, altså. Og det er jo det som man skal fokusere. Hva kan man gjøre for å bidra til en bedre kultur? Eller skal man bare gi opp og så si, det eneste man kan gjøre, det er å regulere pris eller tilgjengelighet, spesielt når vi lever i en globalisert verden. Men her er det mye, og la oss da, sosialminister Dagfinn Høybråten, tør du øke polprisene og forby taxfree-kvotene for å stanse alkoholmisbruket?